Bjarte Kallestad, første kandidat til vårt arbeid. For oss er det viktig med levende bygder. Vi sier derfor nei til nedlegging av Grenda skole. Det er også viktig med et levende sentrum. Vi sier derfor nei til utvidelse av amfisenteret. Og vi vil ha på plass en gågata i Vangsgata så fort som mulig. Vi vil også fokusere på kamp mot fattigdom. Og da må en mellom annet øke sosialhjelpssatsene, og en må ha på plass nye kommunale leiligheter. En annen viktig sak som vi har fokusert på i over 20 år er kamp for et selvstyrt ungdomshus. Og i denne perioden skal vi greie det ved hjelp av dere. Du kan gå inn på www.voss.rv.no for å få mer informasjon om oss. Takk.